Olympias Eco Shredder. Ergonomisk design, utmerket kvalitet og pålitelighet skiller ut denne nye produktlinjen. Våre økomakuleringsmaskiner står hovedsakelig i ventemodus. Dette begrenser strømforbruk til 0,1 watt og tilbyr enkel og intuitiv operasjon. Dette sparer ikke bare energi, men beskytter miljøet også. En av Olympias hovedprioriteter er sikkerhet. Derfor har alle makuleringsmaskinene våre en sikkerhetsmekanisme som alltid aktiverer enheten når du setter i et ark. Alle knapper er inaktive når enheten står i ventemodus for å beskytte brukeren. Skjer det noe uforutsett, kan enheten skrus av øyeblikkelig med den opplyste nødknappen. Etter at enheten har blitt skrudd på igjen, kan du få ut objektet igjen ved å trykke på reverse-knappen. En automatisert motorbeskyttelse støtter arbeidseffektivitet og forebygger overoppheting og misbruk. Dette forlenger produktets levetid betraktelig. Høykvalitets skjæreblad av stål har blitt designet til å makulere mellom 8-25 ark på en enkel, fortløpende gang. De resulterende partiklene blir opptil 3x9 mm små, avhengig av modellen. Noe som klassifiserer ekomakuleringsmaskinene til en sikkerhetsgrad mellom 3 og 4. Til og med CD-er, DVD-er og bankkort kan makuleres i den spesifiserte stripcut-åpningen. Det makulerte papiret og plastikken separeres i to forskjellige beholdere. Kasting av makulert produkt blir derfor ikke bare miljøvennlig, men også rent og praktisk. Olympia Eco Shredder-serie. Trygg, miljøvennlig og pålitelig.